Takk til å være ProPut så har jo jeg fått lov å dra hit og trene med Norges beste bokser. Så, altså, jeg har jo kanskje ikke det beste utgangspunktet, og jeg har kanskje ikke gjort det jeg skal frem til nå. Og Chris har kanskje trent jævla mye mer enn meg. Men nå jævlar, nå blir det bra. Ja! Hallo! Hallo! Erik! Velkommen, Kevin. Hyggelig. Klar for å bokse? Ja. Du har bokset før? Ja, bokset før. Jeg hører du skal gå kamp? Ja, jeg skal gå kamp i januar. Og så er jeg egentlig litt sånn dvass og halvdårlig form. Ja. Oh my god! Ja. Og har aldri bokset før. Du har ikke det? Nei. Ok, men går du på seier eller? 100%. Ja. Men jeg tenker at jeg var en gang i tiden ganske sånn atletisk type. What? Okay, okay. Så jeg var rask og spreng og... Men det er bra, da har vi et bra utgangspunkt. Ja, det er veldig viktig. Så hvis du kan lære meg boks, så tror jeg vi kommer langt på vei. Jeg kan lære deg boks, ja. Men et spørsmål her. Hvordan er det med forhold til helger og sånn? Er det mye festing? Nei, du, egentlig ikke. Av og til. Av og til. Av og til. Ja. Ok, for det er viktig når vi skal gå kampen, at vi er i bra form. Ja. Sånn at vi prøver å holde det. Enig. Så ingen alkohol? Heller, ja. Ok, ok. Deal. Deal. Bare for å se forhold til noe, liksom. Det er lett å gå på med en sånn dittsykkel funksjon. Nå skal vi veldig på lunene og sånn. Den garden skal jeg fortsatt dekke av. Nå er det sikkert noen som kunne tenkt seg litt av forklaring på hva er det dager det her? Hvorfor skal du bokse, Eriko? Hvorfor skal du bokse mot han Chris? Denne uken gjør Trisel Kristoffer comeback på Paradise Hotel. Denne gangen så går det ikke helt som planlagt for vår mann, som får seg et ekte kung-fu-spark av en annen gammel kjenning og må rett til legevakta. Erik Sæter nokka meg ut på en endelse på hotellet der. Jeg sto og danset litt, og han tenkte, nå skipper jeg ut Kristoffer på en litt frekk metode her. Oh my god! Oh my god! Til den anledningen så utfordrer han meg til bokskamp. Han kjørte opp kne opp et trynet på meg, så nå blir det offisiell boksekamp. Han får ikke bare snike seg unna det der. Tok det dritt seriøst og trent i 10 måneder. Dom som var, takket ja. Og her er vi. Her er det jævlig mye jobb som skal gjøres. Ikke heng ut hjemme allerede. Ok. Ja, for det... Ok, ok. Clap the room, I'm coming through. They wanna see what I'm about. Yeah, I got skills, do it for the thrill. I'm on a paper route. Extra, extra, read about it. I'm today's trying to tap it. I put commas over bullshit. Yeah, I put that on mamas. They trying to black all my blessings. They thought I lost a stepping. I bet on me and my team. ISO is what I'm repping. Put on foot. Faen, ass. Det er litt langt frem. Det er på helt godt.